Hei, velkommen tilbake til han Toby her, og velkommen tilbake til episode... Nå må jeg tenke her. La meg tenke. Jeg laste opp episode 40... 42 i dag. Jeg tror det er 44, tror jeg. Jeg er ikke helt sikker. Sorry, men ja. Bort. Sorry. Jeg er noob. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg tror jeg har funnet det ut nå. Jeg tror vi skal til en. Skal vi snakke med Bill? For han sa det. Jeg vet ikke hvem Bill var, men det var han. Han er i Pokesenteret, og han er her inne med oss. Ikke det, skal vi se her. Eller så vet jeg ikke hva vi skal... Yes, vi kommer også. Jeg ble litt sånn nervøs der. Og denne episoden skal vi naturligvis ta sist gymmen. Også gymmen, så er Giovanni. Og så... Jeg vet ikke om det blir... Og så om en stund så blir det jo Victory Road. Jeg vet ikke hva det heter, men jeg kaller alt Victory Road. Men uansett. Den lange labyrinthula før. Før vi kommer til ligaen. Den skal jeg ha laget i en eller to store video. Så ja, nå kommer vi hjem til Kent da. Akkurat nå for det så driver jeg faktisk tegnet sånn en fake vans. Hvis jeg ikke vet hva det er sånn at... Man må tegne sånn Pokémon for at det du laget liksom selv, det har 10% skitt. Jeg er ikke den beste tegner, ble jeg ikke med. Jeg er ikke den verste, og jeg synes det er ganske god idé. Hvorfor får jeg hit? Denne gymmen har allerede tatt. Herregud. Jeg er så smart. Jeg er ikke helt sikker på hvordan det er, men hvis jeg... Ja, hvis jeg gjetter, så skal den være... Skal den være her. En tur da. Yes, her er den vel. Altså, jeg husker den gamle mann. Jeg tok en Gary, hvis den er shit. Beklager at jeg hostet, jeg vet ikke hvorfor jeg... Så shit. Det gjorde jeg før, men jeg vet ikke hvorfor jeg hostet ikke. Jeg hostet bare når jeg begynner å... film. Sikkert bare begynner å snakke litt masse. Men uansett, kom igjen. Kan vi ikke hoppe ned nå? Vi kan sikkert bare gå denne veien også. Men det kan vi ikke. Ok. Sakte. Rolig, sakte. Sakte, rolig. Sånn. Ja, jeg vil snakke på den her. Yo, chap in the making. Even I don't know that. Jeg kan ikke tenke engelsk. Ok, ground type. Naturligvis, yes. Ikke sånn da. Ok, det, jeg tror det var sånn teleporterings-sheet, så. Jeg vet ikke, men jeg vil... Eller prøv å ikke ta noen, og ikke ta noen gym, sånn, ikke gym, men sånn. Shit, her kan vi ikke før. Så hvis jeg må ta noen trenere. Dette er den eneste vi kan gå, det er trenere. Men da kan vi gå hit. Og da er treneren. Noen trenere må vi ta. Ellers klart vanligvis, så er det sånn at jeg må ta alle trenere jeg liker, men nå når det er så mange, ja, da vil jeg ikke. Jeg vet ikke, av og til er sånn, av og til er ikke, men ofte så er jeg sånn. Fire Blast. Jeg kan ikke huske hva. Jeg burde være litt glømsk. Vi prøver ikke om jeg skal det. Han er jo trill. Han er bare trill under. Vi er ikke overlevelet. Det heter jo overlevelet. Jeg prøver å se det på norsk, men uansett. Det er jo ikke det. Det er jo ganske bra, men... Jeg vet ikke om jeg vil ta alle sånn. Alle sånn trenere. Vet du hva? Jeg skal ta... Vi tar en ekstra lang episode. Fy far. Fan Pokémon, altså alle det. Jeg vet ikke, men vi skal ta alle trenere her. Så, og alle trenere og gymlønner skal være i hele episoden. Jeg bryr meg å klage enn hva vi skal ta denne gymmen i denne episoden. Men fem Pokémon har... En trener i en gym har fem Pokémon. Det synes jeg bare helt... Det er dumt, synes jeg. Jeg burde maksa 4, naturligvis 3 er nok. Herregud. Det skader litt. Sånn, tok vi han. Jeg synes vi fikk litt experience. Men det får kanskje ikke da. Skal vi se, vi tar en... en flamethrower min her. Jeg blir sånn...
Nei, ikke tre. Jeg glemte double kick bare på to ganger. Det skulle jeg ha skjønt, double kick, men uansett. Jeg skjønner ikke, jeg blir sånn, jeg vil hoste hver gang jeg begynner å filme. Nei, jeg kan ikke, jeg hoster aldri bortsett fra det. Jeg need a queen. Ta en far best. Han kommer sikkert å drepe oss. Hvorfor så misser jeg, herregud? Ok. Og så var den død. Vi tar han... Jeg har egentlig tenkt å ta han Pitbull, men jeg tror vi tar han Crappy. Friendly experience også. Blizzard, ok. Det har jeg ikke prøvd før. Jeg tok det med duel bort med Waterfall. Var det Waterfall? beklager, men jeg husker ikke om det var Waterfall eller ikke. Waterfall... Så, når jeg er ferdig med denne scenen, jeg vil bare snakke litt. Det kommer til å bli en liten sånn pause fra kanalen. Jeg vet ikke, jeg har jo mange videoer på lager, så... Det kommer ut, jeg skal jo sånn få den på nettet, så jeg har jo nok, men jeg skal jo ordne den og sånn her, og... Ja. Og jeg har funnet ut hva jeg skal ha til den nye sånn serien. Men jeg skal vel ikke se da, før den kommer da. Og når jeg skal kjøpe ny PC, så det blir mye raskere for meg. Jeg vet ikke om det kommer å... Jeg kjenner ikke for dere, men hvis jeg har opplåst en video, og de var tullet med noe sånt, det tar en evighet og sånn her, ja. Og så skal jeg få nytt keyboard, så det er litt lettere. Jeg skal bruke telefonen, nå bruker jeg dataen. Men ja, så det blir kanskje litt vanskeligere, litt... Shit, hvor... Åja. Så det blir kanskje litt sånn... At jeg bommer på plassen og sånt der, for det er litt sånn vanskelig å bruke på telefonen. Og så skal jeg få nytt headset med Mickey. Jeg vil ikke ha sånne andre som står, for det synes jeg er for dyrt. Men uansett, jeg får nytt headset med Mickey, så bare hør litt bedre. Ja. Så det kommer til å bli mye bedre. Bedre for meg, og opplast, bedre å høre, og overalt bedre kvalitet. Jeg gleder meg. Jeg har egentlig gledet seg å si hva det skal være. Den, for det kommer, men det blir veldig artig. Og så bare noe random. Er noe at noen som vil ha Diamond Pearl på kanalen? Nei, jeg tenkte bare sånn, jeg vet ikke om Diamond Pearl da, kanskje. Ja, jeg skal ikke ha Diamond Pearl. Eller kanskje. Nei, jeg skal ikke da. Jeg er ikke god i pokerface i det hele tatt. Sånn. Han er Emery 4, det er en experience. Det er bra. Da var det ikke så mange Pokémon. Sånn. Nå må vi gå rundt. Sånn. Og så har jeg Giovanni han selv. Jeg tar han her for noe. Jeg vil bare ha han, tar noen fyr. Tar noen fyr, jeg tar noen folk. Det var ikke sånn i animen, eller animen i tv-scenen at det... Tegneserien, tv-scenen at det var Jesse. Eller James, eller egentlig Jesse, så tok han Ash fra han fikk den siste gymbadgen. Jeg husker ikke, jeg tror det var noe sånn. Jeg vet ikke hvorfor jeg snakker om det, men uansett. Skal vi ta en til flamethrower? Men vi skal drepe han uansett, så. Vi har ikke noe flamethrowers igjen, men jeg gidder ikke å gå og heal. Jeg tror ikke vi har noen pp opp heller. Hvorfor bytter jeg ikke ut? Hvor mange sånne har vi igjen? Vi har bare tre, det er dårlig. Tre og ingen. Ok, ser du ikke ut som Emery kommer til å ta han, Giovanni. Det er med noen andre, det. Scary face. Han er jo ikke så skummel, vet du. Ja, han var litt skummel. Så møtte han der på ekte. Det er mange flere skummel på kondet. Gengar. Hypno. Scary Hypno. Den vinner, den vinner jeg omplass i dag. Hvorfor snakker man som random shit? Ok, vi prøver å se om han her har nok pepet av. Hvis han ikke har så foran, i hvert fall det litt experience med de andre. Klarer han ta på et lag? Is, jeg tror ikke det, men... Åh, han gjorde det, det er bra. Er han ferdig? Ja, han gir urin nå. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg vil at han skal få experience, men... Han er jo like masse level som han... Krabby, eller egentlig... Nå begynner jo å komme i like masse level, alle. 5. Jeg har litt lyst til å egentlig ha... Ah ja, du! Jeg glemte det snart, jeg har Moltres. Jeg har litt lyst til å... Du bruker Moltres, men... At, ærlig talt, at... Emery. Emery. Moltres er ikke nærmest 6. Jeg husker ikke. Nå var det 50, herregud. Jeg har ikke spørt det.
Jeg føler at jeg harker og hoster masse, men jeg har ikke spørt å spørre ferdig, så vi får vel mye tur. Jeg skal se i teamet mitt. Jeg har litt lyst til å kanskje bytte ned med Mia, for Mia, nei, hippie skal jeg jo ikke ha. Men, hippie skal ikke være med, men jeg tror den blir tatt av Mewtwo. Ikke sant, så, ja. Den blir tatt av Mewtwo. Beklager. Jeg blir sånn, ha, så vet ikke. Men den blir tatt av Mewtwo, den skal. Er Mewtwo vil ha? Jeg vet ikke om han skal ha Moltres eller ikke. Jeg vil kalle det, jeg kan fjerne med Pitbit for flyk, men Pitbit er kjempebra. Han er innlyngspåken min, en av de. Den er nesten, den er på topp. Så ja, Night Emerald, jeg føler at vi har trent masse og gjør sånn her, så. Men jeg har sett, yes. Da er det en stomp. Jeg vet ikke, vi får se. Vi har han der hvis vi trenger han. Så den er veldig artig, eller veldig bra, jipp. Den blir sørt. Klarer han å ta han? Jeg tror ikke det, men det skal noe vel skje. Yay, vi tok han. Sånn. Hva kan her fyr? Nå skal vi ta han Giovanni. Han Emery kommer vi ikke til å trenge. Vi trenger kanskje ikke alle disse Pokémon, men Emery trenger vi i hvert fall ikke. Han har ikke PP. Jeg kan jo PP opp, men jeg synes ikke det er vitsig. Skal vi se her. Han satt i hjørnet sitt, denne fyren. Han Giovanni. Hvordan Pokémon tror han har? Det er sikkert han lever 40 Pokémon minst. 43 er sikkert. Jeg har ingen anelse. Men jeg tipper at 43 er hans eget. Kan ikke dere gjette? Og ikke spol frem, og så går du tilbake og kommenter. Hvorfor sier jeg at gå tilbake? Du trenger ikke gå tilbake, men du har sagt. Welcome to my hideout. Hideout. En hideout, er det en gym med gymtrenere og alt sånt her? It shall be so until I can restore Team Rocket to its former glory. I can't read this. But you have found me again, so be it. This time, I'm not holding back. Once more, you shall face Giovanni, the greatest trainer. Ja. Han bare fem pågående, han burde ha sagt, eller? Det er en masterball han holder i hånda. Så litt sånn ut. Nei, det går ikke han fra. Jeg har en masterball. Det kan jo være flere. Men det er noen sånn i spennende, så er det bare en, men han der er stål, eller en bare ground. Jeg skal ikke prøve mudshot. Det er superfekt. Here we are, mudshot! Here we are, mudshot. Ja, vi har sett. Jeg vil prøve å telle mudshot, for jeg har sett sørt, men kanskje han kommer sånn langt, sånn hila. Vi tok han. Litt. Der er ikke Ace hans. Han er level 45. Vi er jo... Vi er jo... Bort bil. Vi er under levelet. Vi har mindre level enn han. Seriøst. Ikke så her. Min høyest er 46. Jeg vet ikke. Vi tar en slash... Jeg vil prøve fokus på en skjerm. En gang til du kommer til å tape. Eller ikke tape en miss, liksom. Earthquake, ja, da kommer jeg garantert hvis hvordan kommer liksom ha fokus i en Earthquake. Men jeg tror han, hvordan kan du bruke slash? Du har bare hodet. Hva var det? Hyperfusion på gult, ok. Fokusjon, ditt ord. Men det går hele tiden. En crit skal klare å ta den, det er bra. Hva er den her? Nidoqueen. Hvordan leveler det seg i? Det er 44. Det er en brick. Jeg vet ikke hvordan jeg tenker over det her. Jeg tenker ikke Fred på noen moves. Det er det jeg sier. Han er poison, ja. Er han ground poison, eller? Jeg husker ikke sånn. Jeg tror han er ground. Men jeg skal ta en slash. Jeg kan en slash og ta så masse som jeg er klar, og så dør jeg vel. Enten det er poison eller earthquake. Ja, akkurat. Ha det! Det er hyggelig, og så skal vi ta en Krabby. Jeg har en James som jeg bruker minst, og det er litt trist, for en James er jeg så glad i. At jeg skal kanskje lenge ta, om jeg lenge ta en sånn på topp 10 Pokémon. Så jeg vil ikke avføre noe om en James en Bobsor er en av mine yndlingser. Så hvis jeg har en topp 10, så kommer han garantert til å være på den. Og Anders, ikke avføre noe. Nei. Se på det. Kom igjen. Sånn.
Kom han her også nødt til å dø? Jeg er poistet, det så jeg ikke. Blizzard. Vi er jo under, vi er jo mindre level enn han. Eller ho. Beklager, vi mener ikke det. Åh, vi fikk freeze. Han kommer ikke bare til å ta en full restore, nei. Det var vel hard portion. Ikke dø. Hva var det jeg sa? Jeg sa ikke dø. Ok, kom igjen. Pit, pit. Skal du ta han? Ta en quick attack. Ja. Den dø. Der er min ace. Hun fikk ikke poison når hun hadde dø. Men også, der er min ace. Rhyhorn, da tar vi en... en Emery. Han har ikke pp, det glemte helt av. Shit. Sorry. Ops, ops. Vi kan fortsatt ta en Confuser. Eller vi tar Will-O-Wisp. Så kan vi fortsatt gjøre. Så kommer han til å drepe oss. Sånn. Og så går vi ut til han James. For han gjorde, så for han gjorde noe av det. Jeg er hippie, kan ta han. Det her er Ace Nines, level 50. Hvis jeg hadde brukt Maltry, så hadde jeg jo like mange. Men seriøst, level 50! Ok, prøv en Giga Drain. Han har full heal. Seriøst. Seriøst. Han har i hvert fall ikke full restore. Det skal det masse. James, du er A. Du er A. Nei, du er A. Da har vi tatt han. Nei, han har flere Pokémon da. Var ikke det Ace Nines? Ja, det var Ace Nines. Det var bare... Hva siste Pokémon han hadde? Jeg så vanlig at Ace er den siste, og det er naturligvis det også. Så ja. Earthquake. Ikke drepe han. Du klarer det. Ah. Å, herregud, han klarte mye bedre enn jeg hadde trodd. Og nå kommer han sikkert bra til å heal. Skal vi se, vi tar en liten Razor Leaf. Det kommer ikke til å skade masse, men... vi fikk det første, kanskje vi klarer det sikkert å ta han da. Yes, nå tok vi en Giovanni. Så fikk det siste gamen. Og denne gangen, så jeg forrige gang, så får jeg ut, og da kommer jeg til 1-2-3 Island. Så denne gangen skal jeg ikke gå ut med denne episoden. Skal jeg være her, og skal vi se. Så om det ikke garanterer noe som kommer til å skje. Så ja. Vi fikk 5000. Dritbra. Wow. Det er bra. Damn, 26. Hva er det? Earthquake! Det må vi lærte noe, det må vi lærte noe. Vi skulle lærte at han... jeg tror han James kunne lære da. Hvorfor skal jeg lærte han James? Hvorfor er det hele den Sand Smash? Jeg føler at det er så bra navn. Han blir borte. Da er det noe som skjer. Vi ser. Jeg har bra... Frustration, det er ikke det at det... Det er ikke... Det er bare helt elendig, eller ikke elendig, men det er sånn... Det er trasig. Able. Able. Hvem trenger det her? Hvem... Fortjener å lære det? Det er en Sandsmash fortjener å lære det. Sandsmash fortjener så sykt å lære det. Ikke han James. For at han digg, det bruker jeg ikke. Det synes jeg er dumt. Jeg liker ikke å vente to runder. Men vi skal avslutte episoden. Håper dere likte episoden vi skulle gjøre. Lik videoen, abonner på kanalen. Kommenter hva annet ikke er, og så ses vi senere i neste episode. Ha det!